Hola amigos! Ja, nå starter det I dag en ny utstilling på Bar Aludare. Jeg kom til å lage en forrektig video fra den utstillingen. Men jeg synes den var litt interessant. Så bare ta den litt sånn kort her nå. Selfportrett står det på det bildet til venstre der nå. Skal vi se. Det må jo være et veldig aktivt selvportrett, og mange ganger. Det var det ingen titel på. Og det heller ikke på de neste. Men jeg synes noen av dem var ganske tøffe. Se nå på dette her, da. Og så det ganske tøft. Og det også. Ja. Men... Se nå på denne fisken her, da. Fisken som blir olje. Ja. Så kommer det to bilder av katter. Jeg likte begge to. Kanskje spesielt godt den her. Men ikke så verst den her heller da. Jeg grudde for at begge katterne kunne godt tenkt seg å ha tatt I denne fuglen på dette bildet. Jeg vil tro det. To sånne høye bilder. Jeg må se litt nærmere på litt av det ene der. For det synes jeg var litt interessant. Ja. Og så, helt til slutt da, så får vi vel gjerne få med plakatbildet. Dette bildet plakaten til utstillingen, og jeg synes det kommer rett ifra Norge, med steinverder og snø og greier. Ja, det min mening. Den utstillingen åpner klokka 21 I kveld, så holdt på å si hjertelig velkommen. Der Paco også. Paco som driver baren. Og endre.